synes det utbudet av kosttilskudd er dyrt og kanskje litt dårlig her hjemme i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund og helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund. De er åpent fra 10 til 19, 7 dager i uken, og sortimentet består blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Her får du ikke bare bedre priser enn hjemme i Norge, men du får også et mye større og sterkere utbud av treningsprodukter. Mange som ikke ønsker å få tak i her hjemme. Med stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I august og september måned får du 15% rabatt på alle Trained by JP-produkter om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Da har jeg med meg en debutant til, Camilla Velvin, som debuterer i Wellness. Yes, det stemmer. Du har vært på prep en stund, har du ikke det? Ja, ikke sånn alt for lenge. Jeg begynte preppen i mai-juni, vel? Ja, nei, det er ikke så kjempelenge. Jeg bare fikk følge med at du... Skulle du egentlig stilt i våres? Nei, men vi gjorde en mini-cut, siden det er første gangen jeg stiller, så vi gjorde en mini-cut først. Da er jeg med. Fikk jeg legge på meg litt og bygge litt til, og så fikk jeg gå ned igjen. Så jeg la på meg et par kilo igjen, og så ned et par kilo igjen. Så. Ja. Nei, for jeg mener å huske at jeg fikk en melding av coachen din, Gonzalo. Og det var vel i våres. Yes. Og så var det litt sånn, watch out for this lady. Og da tror jeg fikk inntrykk at du skulle stille til vårparten, så det er sikkert jeg som har surret litt i hodet mitt. Nei, han sendte, dere hadde med bilder av meg også på den ene podcasten. Ja, stemmer det, stemmer det. Du og Flisa og jeg tror Heidi og litt sånne ting, så vi pratet litt. Så. Men nå er du her. Nå er jeg her, endelig. Spent. Veldig. Og litt nervøs, og litt alt mulig. Debutant, så ja. Vet liksom ikke helt hva man går til ennå. Er det noe du har tenkt på lenge å gjøre? Ja, egentlig, så har jeg tenkt på det ganske lenge. Men for en god stund siden, men så fikk jeg to barn på rappen. Bare sånn helt plutselig? Ja, sånn helt plutselig etter det. Ja, vi har en 4-åring og en 5-åring, og er alene med de i tillegg. Så jeg er alene mamma i tillegg med de to. Wow! Ja, og pappaen min bor i Sør-Amerika. Oh my god! Ja, og så jobber jeg fulltid, eller sånn 120% i tillegg, så... Og så sier folk at de ikke har tid å trene. Ja. Men du har tid å preppe og liksom gjøre deg klar til konkurranse? Ja, kjørt nå de siste to ukene, kjørt 45 minutter cardio morgen og kveld, pluss en time styrke, alle de tingene 6 dager i uka. Pluss da food prep, og du skal da lage mat til dem. Mm-hmm. Det er ikke mye fritid du har etter det? Ingenting. Men det er greit. Men det er jo det, ikke sant, at har du lyst til å gjøre noe, da finner du en måte å gjøre det på. Ja, det er det. Det er ikke verre enn det. Nei, det er ikke det. Og i tillegg så er jeg litt sånn person som ikke klarer helt å slappe av. Jeg kom jo til hotellet her, og så sendte jeg melding til Gonzalo, coachen min. Og så sier jeg, er det sånn at jeg må legge meg ned og slappe av nå? Så ringer han meg og bare, ja. Nå skal du legge deg ned og slappe av, ta det rolig. Ja, ok, greit. Han har sett på en film, sett på en serie, slapp av. Er du litt sånn ADHD, eller? Jeg lurer på det noen ganger. Sånn veldig velfunksjonerende. Du har ikke fått diagnosen i hvert fall. Nei, på sånn veldig velfunksjonerende nivå i så fall. Jeg har jo lederjobb i legemiddelindustrien i tillegg, så... Du har en lederjobb i tillegg? Ja, det har jeg i tillegg. Og i legemiddelindustrien, hva sier kollegene dine når du sier at du skal stille i fitness? De synes jeg er gæren, for de synes allerede at jeg er litt gæren siden jeg som sagt er alene med begge ungene og har den jobben jeg har i tillegg, og så finner jeg på å gjøre dette på toppen av det da. Så alle synes egentlig at jeg overdriver litt, men det går jo greit. Ja, det ser sånn ut. Og så må jeg spørre, når du kommer med matboksene dine da, med ris og kylling og grønnsaker og det som er, hvor mange kommentarer har du fått på det? Veldig mange. Men så er det også veldig mange som har spurt meg om hvordan jeg gjør alt sammen, og var interessert i å gjøre det selv også litt mer. Eller tenk på å liksom bli litt sunnere livsstil da. Jeg har kanskje fått litt tanken at man behøver ikke å spise pizza og takeaway hele tiden på en måte. At det går an å lage litt enkel mat og ta det med seg. Det behøver ikke være så komplisert liksom. Ikke sant? Så du er sånn god forbilde på jobben da, med andre ord? Ja, jeg håper det.
jeg prøver jo, men jeg prøver å ikke pushe det på folk, altså folk får velge selv hva de vil gjøre, som jeg sier til alle, og jeg sier jo at dette her er sikkert ikke for 99,9% av befolkningen, det er fordi spesielt få som ønsker det. Det er for spesielt interesserte, for det er jo galskap, på en måte så er det galskap. Ja, det er jo egentlig veldig galskap, man pusher gjennom kroppen gjennom så mye og alt mulig, så... Mm. Og sånn de siste ukene har vært helt nede i kjelleren, eller har det gått greit? Nei, jeg har smilt sånn her hele tiden omtrent. Så. Har du det? Seriøst? Ja. Men jeg har sagt til de på jobben min sånn, ja, jeg bare, hvis jeg litt sånn sliten eller svarer litt kort nå, så er det sikkert at jeg litt sliten, har jeg liksom sagt til alle på jobben. Alle bare, ja, men du smiler allikevel mye mer enn alle andre her, så det går fint. Ja, bare, ja, ok da. Så nei, jeg har egentlig gått veldig bra. Jeg tror Gonzalo også er overrasket at det har, han er liksom noen gang bare sånn, ja, går det, er du i livet? Går det bra? Sender meg en melding eller ringer meg? Jeg bare, ja, går fint, bare gjør det du sier, ja. Ja. Du er sånn drømmeatleten til en coach, tenker jeg. Eller sånn null spørsmål, bare gjør det du får beskjed om. Ja, det er litt sånn. Han bare sier, spis dette og dette, gjør dette og dette. Så sier jeg, ok, greit, kjør på. Ja. Så. Har det vært noen utfordringer på dieten? Nei, ikke egentlig for meg. Nei. Jeg synes egentlig det går greit. Jeg spiser mye av de samme tingene på repeat hver dag, fordi jeg synes det er enkelt, men jeg spiser jo. Det er jo det man må, og i hvert fall sånn deg da som har veldig presset med tid, ikke sant? Mm. Det må være enkelt. Ja. Du kan liksom ikke stå og lage de fancy middagene hver kveld. Det er akkurat det. Og så spiser jeg spiser 7 måltider om dagen. Og såpass, ja. Ja, så jeg spiser jo ganske greit ennå. Og jeg spiser jo på en måte, jeg spiser fremdeles karbohydrater til, ja, 6 av de måltidene på en måte, ja. Altså. Men sulten har du vært på nå på slutten, regner jeg med, eller? Gått greit? Nesten ikke i det hele tatt. Yes. Jeg tror jeg spiser såpass ofte, altså små måltider såpass ofte, at jeg liksom, jeg rekker aldri å få den skikkelig sultfølelsen. Det har liksom vært 2 ganger den siste uka jeg har følt meg litt sulten, men ikke noe sånn overdrevet. Så skal vi pushe formen enda litt mer til NM. Ja, ja. Og søvn og sånn, har funket greit siste tiden nå, eller? Ja, altså nå sover jo jeg aldri bra. Bra for meg er 6 timer, og sånn er det utenom diet også. Ja, ok. Så det har jeg egentlig sovet ganske likt nå, egentlig. Jeg har egentlig sovet relativt greit den siste tiden, så... Ja, men da synes jeg ikke synd på deg, egentlig. Nei, så jeg synes egentlig det har gått overraskende mye bedre enn jeg trodde det skulle gå. Jeg har jo hørt mange andre hva de sier og alt mulig, men... Ja, jeg bare ser på meg selv, og jeg sover omtrent ikke siste ukene. Føler jeg selv i hvert fall, det blir vel noen timer her, men... Ja, det er det. Ja, men jeg er såpass vant til det kanskje også, fra 2 ganger småbarn etter hverandre og alt mulig. Så liksom, det med lite søvn, det er liksom bare, det er normalen uansett, så... Ja. Det har liksom ikke vært så stor forskjell. Har kidsa reagert noen ting på at mamma spiser litt annen spesiell mat? Eller? Ja, jeg har jo noen sånne. De er litt sånn miljøpåvirket, stakkars. Det er sånn, plutselig sitter de i bordet og så sier de noe sånt sånn, mamma, man blir ikke stor av å spise sjokolade, men man blir stor og sterk av å spise kylling. Ikke sant? Det er en god start på livet, vet du. Ja, nei da. Men ellers så går det greit. De er med. Ja, som sagt, jeg har jo ikke så mye tid, så noen ganger er de med på trening. Da får de være med og fjåse litt rundt der inne. Posering treninger har de vært på mange ganger, da har de sånn grupperom på treningsstudio. Ja. Jeg går inn der, så får de noen sånne yogaballer eller noen matter eller noe greit, så leker de rundt der med det, mens jeg driver og går rundt og prøver å øve på poseringer da. Så, ikke sant. Man finner jo bare løsninger på en måte. Ja, det er en eneste måte når det er, man finner dem. Ja, det er det. Vil man så finner man løsningene. Det er akkurat det. Altså. Har det vært mye poseringstreninger? Føler du at poseringene sitter bra nå? Så det kunne jo vært bedre. Som sagt, jeg har litt mye å gjøre hele tiden, så jeg skulle gjerne ha fått dedikert litt mer tid til poseringer også, men jeg håper at det er altså, bra nok da, på en måte. Altså, jeg kommer jo ikke til å bli den beste posøren her, på en måte, og det er helt ok. Jeg er debutant, og jeg har begrenset med tid, men jeg har prøvd å gjøre det beste jeg kan med den tiden jeg har, da, på en måte. Nettopp. Så. Og det er jo nettopp det, for det... Først og fremst så konkurrerer man jo mot seg selv, ikke sant? Ja. Og som i ditt fall, bare det å faktisk komme seg på scenen, bare det å faktisk gjøre dette, bare det er en vinst i seg selv. Akkurat, ja. For det var det som jeg så, før jeg fikk barn, så var jeg inne på tanken. Mm. Og da hadde man jo masse tid til å ta vare på seg selv på en måte. Mm. Nå er det litt mer begrenset med tiden, så ja, prøv å gjøre det meste jeg kan gjøre ut av det, og konkurrere bare med seg. Jeg er master i tillegg, så jeg er snart 40 i tillegg. Åh, såpass, ja. Ja. Så. Ja, da er det i hvert fall imponerende. Ja, så spennende å se nå i NM. Det får jo
konkurrenter som er litt annen høyde enn meg. Ja. Å si det sånn. Solveig er typ halvparten så høy som deg. Ja. Det kan bli spennende. Hun er faktisk 25 centimeter lavere enn meg. Ja, det er litt forskjell. Det er litt forskjell. Så hvorfor wellness? Var du noen gang inne på tanken på eventuelt bodyfitness eller bikini eller noe sånt? Bikini har jeg alltid sikkert vært brei for jeg er sånn egentlig fra naturen så er det litt muskler, og så er det vel at jeg har vært litt sånn bottom heavy ganske mye av tiden, så har jeg egentlig likt wellness-fysikken, og i tillegg så er det noe med trening å gjøre. Jeg elsker å trene bein. Jeg trener bein annen hver dag. Ah, ja, såpass, ja. Annen hver dag. Men jeg kjører forskjellige muskelgrupper da, selvfølgelig. Men nå i siste året har jeg trent bein annen hver dag nesten hele tiden, hele året. Og heldigvis så restituerer jeg ganske bra. Sånn 48 timer er sånn pass tid for restitusjon på meg. Så. Skjønner. Ja. Gleder meg til å se deg på scenen i morgen. Takk så mye. Jeg håper at jeg kan gjøre det bra og greit der oppe. Det tviler jeg ikke på. Gi et lite show rett før pausen. Masse lykke til. Takk så mye. Tusen takk.